Velkommen tilbake til en ny video på kanalen, folkens. I dag skal jeg vaske bilen for hånd. Jeg har aldri, eller... Jo, jeg har jo fortsatt vasket bil for hånd, men det er kanskje 10 år siden. Så det blir første gang jeg vasker bil for hånd på en ordentlig måte. Jeg har prøvd å sette meg litt inn hvordan jeg faktisk skal vaske bil. Hva skal man si? Jeg har lyst til å vise bil mer kjærlighet enn jeg gjorde med den andre Audien jeg hadde. Jeg har lyst til å prøve meg på flere ting når det kommer til bil. Jeg har lyst til å lage flere bilvlogs, jeg har lyst til å lage flere sånn, ta vare på vaskevlogs og lignende. Kanskje innvendig, kanskje polere, kanskje lakere. Ja, lakere kommer for så vidt. Jeg har jo skjønt lakk til å ta steinsprut, men så innser jeg jo det at du må ha litt mer utstyr enn bare den der lakken. Så det kommer etter hvert. Etter å ha lest litt rundt på nett, så får jeg beskjed om at man burde egentlig ha avfetting. Jeg kjøpte en sånn der, egentlig ganske fin vaskepakke fra garasjetid. Tørkeklut, vaskeklut, såpe og bøtte. Men så er spørsmålet, skal man avfette bilen, eller skal man ikke avfette bilen? Noen sier at man kan bare kjøre på uten avfetting, mens andre mener man burde. Så jeg stakk bort på Europris og kjøpte Turtle Wax. Hørte om det før, men så står det jo bak her. Husk at avfetting fjerner voksbeskyttelsen på bilen og bør vokses med Turtle Wax. Jeg vet ikke om den er, om den har noe beskyttelse nå. Helt ærlig, oppriktig vet jeg ikke det. Det er 3 uker siden jeg kjøpte bilen. Så noe sier meg at jeg egentlig burde vokse bilen. Jeg spør at voksing er polering. Spørsmålstegn, for jeg vet faktisk ikke. Men hvis du liker sånne videoer her, smell gjerne like. Er det nye, følg for deg. Gjerne abonner. Og da er mitt spørsmål, skal jeg sprute på vinduet? Det tror jeg ikke, så det tør jeg ikke gjøre. Så jeg tenker at du bare tar lakken med avfetting. Er det her bare sånn du skrur på? Eller er det noen form for beskyttelse? Er det IQ-test på det her, eller? Men et annet spørsmål jeg har til dere som ser på denne videoen her, som har litt mer peiling på bilen enn meg. Er det skadelig å bruke for mye avfetting? Burde man avfette bilen hver gang man vasker den? Ja eller nei? Jeg gjør det i hvert fall nå, og så må vi ta det derfra. Så da har jeg spruta på en del avfetting her og der. Den er jo ganske skitten når man først kommer inn på den. På tide å spyle av avfettingen, for nå har det stått på et par minutter. Jeg har jo lest at man skal begynne å spyle ovenfra, så jeg håper jeg gjør det riktig. Da flytta jeg deres, sånn som jeg flytta bilen, så jeg føler egentlig at jeg har spilt den ganske greit nå. Jeg tenker at jeg skal begynne med å vaske. Og da har jeg lært at man skal begynne ovenfra, så jeg har jo lært såpass. Og at man skal bruke mye såpe på handsker, liksom. Gjør jeg noe feil, så setter jeg en veldig stor pris på innspill. Da må dere slenge igjen en kommentar og skrive nå. Betta, jeg anbefaler å gjøre det og det i stedet for. Jeg tar veldig gjerne imot tips og triks. En annen ting jeg egentlig ikke tenkte meg når vi står her og preiker litt bil og sånt, jeg kunne egentlig tenkt meg å lakkere den fronten foran. Sort, men det er kanskje ikke vits å gjøre det. Den er ganske fin og sånn den er nå. Man kan kanskje ta frontruta også. Nå har jeg fader meg snart tømt hele vannet i bøtta her, så jeg tipper at jeg har gjort en halvveis god jobb, om ikke annet. Mitt store spørsmål er nå, burde jeg egentlig skylle over bilen før jeg vasker dekkene? Og det vet jeg faktisk ikke nå, men jeg tror jeg gjør det, for jeg vil ikke at jeg skal tørke såpegreiene i bilen. Så vi bare tar oss og spyler av såpa, så vasker vi over felgene med samme såpe.
Nå har jeg brukt cirka nesten 10 minutter på spylen, så jeg tenker at det burde holde. Da har jeg virkelig spylt såpa bort bra. Så går jeg over felgene med samme såpegreiene, og så tar vi spyler i, og så tørker vi bilen etter det. Jeg synes den blir i hvert fall veldig fin og rein da. Selv om man kanskje ikke gjøres 100% riktig som det burde gjøres. Kan man vaske dekkene med der også? Ja, vi gjør det. I hvert fall her. Dette er faktisk den verste slangen jeg har vært borte i, hageslangen. Nå skal vi faktisk gjøre noe jeg aldri har gjort før, og det er tørke en bil. Jeg har aldri tenkt tanken på å tørke en bil noen gang engang. Men jeg har en sånn mikrofiberklut, som vi bare skal dra over bilen. Nå kommer faktisk sola fram, det er veldig bra at det ikke begynner å regne riktig nok. Forsiktig over. Jeg legger ikke så mye trøkk på den i det hele tatt. Det virker som en klut som tar til seg mye vann, altså. Det liker vi. Nå ser jo jeg klart og tydelig hvor jeg har seinser ut, der og der og sånn, så det... Kanskje vi skulle lagt varevaske bilen likevel? Jeg er bare kødder. Da har vi tørka den så å si ferdig. Litt våt her og der, men kluten ble så våt at den tok ikke mer. Jeg er veldig fornøyd med vaska. Det eneste jeg ønsker å gjøre nå etter hvert er å polere bilen. Kanskje jeg skal lære meg å polere bilen og ta vare på lakken. Jeg ser noen steder her, sånne små røde flekker. Jeg vet ikke hva det er, men det var noe jeg bare kunne... Det virker litt som rust, egentlig. Men det sitter såpass løst at når jeg bare tar fingeren litt over, så kan jeg skrape det bort. Så jeg vet ikke hva det var. Det gikk i hvert fall ikke bort når jeg vaska det. Masse sånne små oransje prikker. Men det må vi gjøre noe med. Vi må få fjerne de oransje prikkene. Det liker vi ikke. Ellers så er jeg veldig fornøyd med vasken. Til å være første håndvask. Det er jo ikke så vanskelig, herregud. Men alltid redd for å gjøre noe feil. Men nå er det fin og rein. Nå kan jeg bare kjøre hjem og gjøre den skitten igjen. Men det var i hvert fall dagens video. Hvis du synes den her var litt fascinerende å se på, så skal du ikke se bort fra at det kommer flere lignende videoer med bilen. Så smell gjerne igjen i kommentarfeltet terningkast på vasken min. Er du... Litt fornøyd, den type ternekast 4. Veldig fornøyd, den ternekast 5. Alt er super, ternekast 6. Eller, er det noe du vil ta meg for? Uansett, tusen takk for at du så på denne videoen her. Så snakkes vi snart i en annen video, men ikke alt for lenge. Ha det godt, folkens! And now I know my heart is a ghost town.